Skal du ikke leke med godbiten? Hva? Var det ikke noe artig å leke med godbiten? Hva? Ja, må ha det litt artig, ikke sant? Jo, må ha det litt artig. Få se, hvor er fin pia mi? Det er jo Kine som er fin pia. Er du det? Er det du som er lille søt pia, hva? Få se hvor det er søt pia. Få se, kan du sitte? Nei, så flink. Å, så flink er Pia. Hæ?